kvinnen Israel, hun ligger nedstengt på sin egen grunn. Og det er en ganske fortvilende situasjon å være. Veldig mange ganger når hvis du snakker med mennesker, og spesielt, og det er utrolig fantastisk egentlig, hvor aktuell Bibelen er til alle tider. Det er helt enormt. Vi tror jo at vi har utviklet oss så mye, og forandret oss så mye de siste årene. Og så ser vi at Bibelen treffer bare spikeren på hodet. Og jeg tror det har å gjøre med to ting. Det ene er at vi mennesker har ikke forandret oss, selv om vi tror det. Og det andre er at Gud har heller ikke forandret seg. Det er veldig likt. Og nå til dags, så tenker vi at det som er sant for meg, ja, det kan være sant for meg, men det trenger ikke være rett for deg. Hvordan går det, ja? Jeg kan lage meg min egen byggegrunn på livet. Det står i et salme. Du tenkte jeg var som du. Gud sier det til mennesket. Egentlig så sier han det der til en lang sånn remse med synder, tyver og diverse. Sånne folk som vi er i hvert fall mye bedre enn hvis du skjønner. Eller vi liker ikke å sammenligne oss med de, kanskje. Men så ser jeg at det er jo akkurat det samme som er i mitt hjerte. Og mitt hjerte også former mitt eget bilde av Gud. Altså, Gud blir sånn som jeg tenker. Du tenkte jeg var som du, sier Gud. Vi lager vår egen Gud, og da blir han sånn som oss. Og det betyr at Gud kommer til å synes at det er greit som jeg synes er greit. Og så kommer Gud til å mislike det som jeg misliker. Så får jeg, i stedet for at jeg blir et menneske i Guds bilde, så blir Gud en Gud i mitt bilde. Vi snur hele greiene på hodet. Hvordan? Det står i skriften at en menneskets lov en gang var død, og deretter død. Og det er liksom at døden er ikke så mye vi kan gjøre noe med. Hvis ikke Jesus snart kommer igjen og henter oss, så kommer vi til å oppleve det alle sammen. Det er liksom det sikreste vi har her i livet, altså, er at vi skal ut av dette livet. Og så sier Bibelen at deretter så skal vi møte Gud. Og da er det litt viktig å vite at vi er klare til å møte Gud. Og hva stoler du på? Hva har du tenkt å møte Gud med? Ofte når jeg snakker med folk, så sier de, ja, nei, jeg gjør noe så godt jeg kan. Og Gud kan jo ikke forvente mer enn det. Og det er sånn, oss mennesker imellom, så er det ikke, vi kan ikke forvente mer enn vi kan klare av hverandre. Mer enn maks, på en måte. Vi kan ikke forvente mer av meg enn det jeg faktisk klarer. Og så overfører vi det til Gud. Så blir det byggegrunnen for. Gud, han må jo slippe meg inn i himmelen hvis jeg gjør så godt jeg kan. Men er det sant? Noen spør om jeg er frelst, ja, nei, jeg har. Så begynner de å remse ut, og hva er de med på? Gå på møte der, og har vært stått i barnearbeid, kanskje, og sånn. Og det er utrolig bra med alt det. Både å gå på møte, og være engasjert i misjonsarbeid, og sånn. Men det beviser jo ingenting. For Gud har aldri bedt oss om å bygge frelsen vår for det. Noen tenker at, ja, hvis jeg er døpt og konfirmert, da er det jo. Men er det det? Hva byggegrunn bygger du livet ditt? Hun ligger nedslengt på sin egen grunn. Det er ingen som reiser henne opp. Og det er det tragiske. Hvis du velger deg din egen byggegrunn, hvis du tenker at ja, de tankene som vi selv har da, om hva som er godt nok for Gud, hvis vi ligger livet vårt på det, så finnes det ingen oppreisning. Det finnes ingen krone med ære og herlighet. På den grunnen.
Men du blir liggende. Du blir liggende i synden. Og du får ikke gjort noe mer. Om du tar deg aldri så mye sammen, så blir du ikke bedre. Du skal få lov til å erfare at du blir redd. Jo mer du begynner å slåss med synden, jo mer dukker det fram. Det finnes ikke oppreisning, ære eller herlighet på din pengegrunn. Vers 4. For så sier Herren til Israels hus, søk meg, så skal dere leve. Søk meg, så skal dere leve. I 2. Mosebok, kapittel 33, da skal vi lese fra vers 18 til 23. Men Moses sa, la meg da få se din herlighet. Og Gud sa, jeg vil la all min godhet gå forbi ditt åsyn, og jeg vil rope ut Herrens navn for ditt åsyn, og jeg vil være nådig mot den som jeg er nådig mot, og miskunne meg over den som jeg miskunner meg over. Og han sa, du kan ikke se mitt åsyn, for intet menneske kan se meg og leve. Deretter sa Herren, se her tett ved meg, er et sted. Still deg der på klippen. Og når min herlighet går forbi, vil jeg la deg stå i fjellkløften, og jeg vil dekke med min hånd over deg, til jeg har gått forbi. Så vil jeg ta min hånd bort. Da kan du se meg bakfra. Men mitt åsyn kan ingen se. Moses, han gjør det som Amos sier at vi skal gjøre. Søk meg, sier Herren, så skal dere leve. Så ber han om å få se Guds herlighet. Han ber om å få se Guds ansikt. Hva gjør Gud da? Han sier, jeg vil all min godhet gå forbi deg. All min godhet. Og i møte med Guds godhet, når Gud skal la sin godhet gå forbi meg, så tenker jeg at det må bli et flott møte med. Og dette må bli gode greier. Men så sier han altså det. Jeg vil all min godhet gå forbi ditt åsyn. Jeg vil rope ut Herrens navn for ditt åsyn. Og så videre, og så videre, og så videre. Du kan ikke se mitt åsyn, for intet menneske kan se meg og leve. Det er litt av et problem. Altså, vi tenker at hvis vi gjør så godt vi kan, da må Gud slippe oss inn. Men hva skjer hvis Gud slipper oss inn? Vi dør. For selv om Gud lar sin godhet gå forbi meg, så overlever vi ikke. Ingen kan se mitt ansikt og leve, sier Gud. Og da har vi et problem, sånn. Men så gjør Gud heldigvis noe vei. Han peker bort for seg. Så sier han, se her, tett ved meg. Der er et sted. Stille der på klippen. Og så skulle Gud gjøre noe vei. Han skulle legge hånda foran Moses. Og så ville Gud passere. Og når Gud hadde passert, så skulle han ta vekk hånden. Så skulle Moses få lov å se Gud på. Du vet jo hva? Gud har laget et sånt plass til deg. En plass der du kan få lov å stå og gjemme deg. Da Gud passerer med sin godhet. En plass der du kan være trygg, der du kan bevare livet. Ikke bare bevare livet, men komme inn igjen på Guds plan for deg. Den plassen, det er Golgata. Det er der Jesus dør på korset.